har jo så høyt av Åge og sambandene her. Fantastisk flott. Og dere er med og sønner. Har dere det bra? Ja. Ja. Og da må jeg fortelle altså at nå er det 2-0. Han Patrick har skåret. Fantastisk. Så Roma blir jo rundspilt på Aspmyra. Her er en historisk kveld. Som dere ser, det er nøtta å håpe. Eller som det heter, vi må ha trua. Og nå er det jo sånn at håpet har jo ei farge. Og man skulle nesten tro at håpet er gul. I kveld i hvert fall. Men hva slags farge har håpet? Grønt, lysegrønt. Og det er en mening i mente. For hva er det som er mest lysegrønt? Ja, det er jo nyutsprungen løv om våren, ikke sant? Håpet minner oss om våren. Og hvis det fungerer bra, så har dere et bilde av en vintersvart skog her. Og så et bitte lite grønt blad. Ser dere det? Ja. Og det bildet, det er i denne boka mi som heter Doble Håpet. Og det bildet, det oppdaget jeg på en fotoutstilling som han Bjørnar Olsen hadde i Bodø. Og da med en gang jeg så det bildet, så tenkte jeg at det bildet, det må hente håpet. For håpet er det lille grønne bladet i den store svarte skogen som nekta å gi seg. Og noen ganger så må vi kanskje lete langt inni oss, eller rundt oss, for å finne det der lille grønne bladet. Og andre ganger så må vi kanskje hjelpe andre til å finne, er det ikke en god grunn til at du tar en sesong til og orker å renne litt lenger? Da må vi kanskje gå litt på oppdagelsesferd i den store svarte skogen. På letingen til det lille, grønne bladet. Det er håpet. Og som jeg har sagt, hvis vi mister håpet, da blir det bare en stor, svart skog igjen. Men håpet er lysegrønt. Og når det kan bli vår, etter lang og svart vinter og lang mørketid, ja, så går det jo an å håpe på at de nattsvarte dagene i livet vårt kan bli etterfulgt av, som han Åge søng, mykje lys og mykje varme. Det håpet må vi holde oppe for hverandre. Og på en sånn kveld, når det er så mykje hyggelig som skjer, så blir det ekstra lett å håpe. Og kanskje kan vi kjenne litt på kjærlighet også. Eller hva dere sier? Make you feel my love av Adele. Vær så god.
make you feel.